Velkommen til Språkrådet. Mitt navn er Bernt Thorvaldsen, og jeg er professor i norsk ved Universitetet i Sørøst-Norge. Denne videoen handler om hvorfor vi har så mange vokaler i norsk, når språk som vi er i slekt med, for eksempel spansk og latin, bare har 5. De du ser på tavla øverst til høyre. Hvorfor har vi i tillegg y, æ, ø og å på norsk? Går vi tilbake til det språket som norsk stammer fra, det urnordiske språket som ble snakket mellom år 200 til 500 cirka, så oppdager vi en del interessante ting. Enkelte lagde horn av massivt gull, som på ingen måte hørtes ut som japanske togfløyter. Vi vet også at folk i den urnordiske perioden var opptatt av sveisen sin, og greide seg stadig vekk med kammer av den typen du ser på skjermen. Eieren av akkurat den kammen het trolig Harja. Det er i hvert fall det navnet runinnskriften inneholder. Så vet vi også at man i urnordisk hadde veldig lange ord. Det ordet du ser på skjermen her er faktisk mannsnavnet Harald i urnordisk form. Og så vet vi at ja, i urnordisk hadde man faktisk bare 5 vokaler. A, E, I, Å og O. Altså som i spansk og latin. Så i et par århundrer fra 500 til ca. 700-800 så forandret språket seg nok så raskt og ganske radikalt. Og det endte opp som norrønt, altså språket vi snakket i vikingtida og middelalderen. Du ser en tekst på norrønt på skjermen nå, og hvis du ser godt etter, så ser du at her er det faktisk nye vokaler, sånn som æ og ø. Hvorfor? Hva har skjedd? Svaret på dette her er det vi kaller for omlyd, som du ser et eksempel på tavla nå. Det betyr at en vokal har blitt påvirket av en annen vokal. Ordet på skjermen, domian, er det urnordiske ordet for dømme. Så en å-lyd i domian altså har blitt til en ø-lyd i dømme. Hvorfor? Jo, fordi å-lyden i begynnelsen ble påvirket av den i-en som kommer i neste stavelse. Tunga var allerede på vei til i-en da de uttalte denne å-lyden, og da endte uttalen faktisk opp som en ø. Hvis du sier å, ø, i, og legger merke til hvordan tunga de beveger seg oppover i munnen, da merker du at ø faktisk ligger mellom å og i. Sånne ting skjedde med en haug med ord, og i eksemplene på tavla nå så ser du at ikke bare ø, men også æ og y oppstår på dette her viset. A blir til en æ, og o blir til y, når later og fullian, på urnordisk altså, blir til læter og fylla på norrønt. Faktisk kunne også a og o i slutten av ord forandre vokaler lenger frem i ordene, akkurat sånn som i gjorde. Og derfor har vi nå 9 vokaler i stedet for 5 i norsk. Som du ser på tavla så kommer alle de nye vokalene fra gamle vokaler, så å si. Å og æ kommer fra en a, ø kommer fra å, og y fra o. Så har det også skjedd en del andre ting med norske vokaler. For eksempel så har vi fått en sånn trang norsk u-lyd, en u, og den fantes hverken i norrønt eller i urnordisk. Det er en ganske annen historie som vi får komme tilbake til. Og hvis du vil lese mer om omlyder, så kan du gå til snl.no, Store norske leksikon, der Hanne Gram Simonsen har skrevet en god artikkel om omlyd. Fra den har jeg også hentet noen av eksemplene i denne her videoen. Takk for oppmerksomheten, og vi ses!